historien, den palestinske historien om konflikten, den jødiske historien om konflikten, eller ta den norske historien om konflikten, som egentlig at Israel i Norge, så vi litt morsomme, for vi mener jo at Israel bra før 1967, og så Israel dårlig etter 1967. Og Norge støttet da Israel så lenge Israel var bra, og så etter 1967 så har vi egentlig vært mer og mer skeptiske. Og så har vi da i Norge så har vi en sånn forståelse av at bare man gikk tilbake til grensene fra 1967, så ville problemet være løst. Og det det først og fremst Israel som sitter med nøkkelen til, fordi at Israel en overlegen militærmakt og kan trekke seg tilbake til disse grensene fra 1967. Og så problemet løst, og så viser Israel hele tiden gjennom nye bosetninger at Israel har ingen planer om å gjøre det. Så det den norske historien da. Om det, så tenker jeg, så, hvis jeg som journalist da, skal gå inn og si en ting med disse forskjellige historiene, hvor jeg mener det en sånn, et gapende hull som ufruktbart, så det fortellingen om Israel som et koloniprosjekt. Det bare feil. Altså analogien som palestinerne driver med, at dette er Frankrike i Algerie, dette er Storbritannia i India, dette er Frankrike i Vietnam, USA i Vietnam, at bare vi skruer opp temperaturen nok, og gjør det dyrt nok for moderskipet, så vil til slutt israelerne hoppe ombord i båtene, og så vil de dra hjem til Polen, til Russland, til USA, til Frankrike, til Tyskland, til Storbritannia, til Norge. Og så problemet løst, og så kan de som eventuelt være der igjen, bli der. Og det bare feil. Altså, Israel ikke et kolonialistisk prosjekt, Israel nasjonsbygging, og israelerne kommer aldri til å dra noe sted. Og det derfor, det den fatale feiltagelsen i den palestinske fortellingen, da, som jeg mener de må erkjenne, ikke av hensyn til Israel, men av hensyn til seg selv. Og det der jeg føler alle palestinaaktivistene svikter palestinerne. Ved denne språkbruken sin om bantustans, om at Israel en kolonimakt, at sionismen et imperialistisk prosjekt. Det å gi palestinerne et veldig dårlig kart å styre etter. Det er for meg den sånn store, jeg har ikke forsket på den konflikten her, jeg kan ikke gå inn og si, men hvis det en ting jeg føler at jeg ser feil da, så det den, at den forståelsen av dette som koloniprosjekt, og det der sånn vestlige radiser da, virkelig gjør palestinerne en bjørnetjeneste. Ja, de tar på seg palestinaskjerf og i typisk sånn arroganse da, så gjør man Israel til et vestlig prosjekt. Altså selv om USA da skulle kutte ut Israel, si at vi fikk en ordentlig radikal demokrat som president i USA, som sa at nå får ikke Israel mer våpenstøtte. Nå får ikke Israel en krone mer eller en dollar mer ifra USA. Så ville Israel fortsatt være der. Det ikke en Israel, og det sier seg selv når du sier det, Israel ikke en korsfarerstat. Det et... Det der liksom, Palestina-bevegelsen gjør... Det tar så uendelig feil da, og gjør at palestinerne igjen og igjen, altså når du tror at noen skal pakke sammen og dra, og de ikke gjør det. Jeg vet ikke hva som tallene, men jeg ganske sikker på at siden 10. oktober så antar jeg at det har vært
ganske stor jødisk innvandring til Israel. Mm. Og at du får en sånn aksentuering i jødiske miljøer over hele kloden om at det kan skje igjen. Og at kanskje vi kommer til å trenge den nødbåten som Israel er en dag. Og det har styrket det israelske prosjektet noe helt enormt. Da. Altså, i Norge så elsker vi å fremstille som om at Israel, jeg husker jeg fra Kåre Willoch begynte å snakke om dette, at liksom enten så gjør Israel slik Norge foreslår, eller så er Israel ferdig. Det har hele tiden vært det norske budskapet. Det sånn arroganse der, da. Ja, det helt, mens jeg føler jo en sånn, jeg har veldig respekt for de beslutningene som man tar i et åpent demokratisk system, at jeg er ganske, det skal veldig mye til før jeg sier at noe en demokratisk valgt regjering i et land med fri debatt, den veien de tar, at jeg ikke støtter den. For jeg tenker at dette er et system, det er litt, jeg er alltid imponert over hvordan nordmenn kan sitte i Norge og vite hvem som er den beste presidenten i USA, eller i Frankrike, eller i, og jeg gjør det jo selv innimellom, men det er jo bare tull, fordi jeg vet at jeg kan jo ikke nok om, jeg er ikke fransk, jeg går ikke rundt i Frankrike og tar og føler på og lever i samfunnet, jeg vet ikke om det er Le Pen eller ytre venstre eller Macron, som har løsningen på Frankrike, men jeg velger å, jeg har håp og tillit til at det franske demokratiet albuer seg frem til mer, eller i hvert fall bedre løsninger enn et mer autoritært styre ville gjort. Det er også en respekt for andre lands suverenitet og innbyggerne der. Så lenge det er derfor jeg mener at så lenge jeg tror at valget har vært fritt, da, så vil jeg liksom si at ok, lykke til Frankrike. Ja. Jeg, i utgangspunktet så synes jeg at dette virker spesielt, og tror kanskje ikke det går så bra, men jeg respekterer det. Og det er litt det samme, den samme respekten vil jeg, sånn som overfor England nå, ikke sant? Der er det jo lettere for meg å forstå hvorfor Torini ikke fikk fornyet tillit. Gitt hvor forferdelig dårlig jobb de har gjort, da, og hvor mye løfter de har brutt, så skulle det bare mangle at de ikke ble feid vekk. Selvfølgelig ble de det. Men uansett så er det viktige prosessen, at jeg da bare sier, ok, Starmer, lykke til. Håper du får til noe bedre. Og den respekten gir ikke vi nordmenn til Israel, da. Og hvorfor ikke, liksom? Hva er det den særnorske holdningen og kulturen som Norge har overfor Israel? Jeg kan ikke komme på noe annet land som vi har den holdningen overfor. Hvor kommer den fra? Hva handler den om, tror du? Dette er sånn jeg nesten... Jeg føler at Israel er et så ufattelig... Altså det blir så stort da, Israel. Hele debatten, alt, altså mitt engasjement, ditt engasjement, alle andres engasjement, at enda så grusomt, altså først så hadde du denne terroren 7. oktober, og så har du da en grusom krig etter det. Men legger du sammen tallene der da, så blir likevel den opptattheten alle andre har av dette, den blir... den er ute av proporsjon. Hvis vi snakker om proporsjonalitet, det er noe sånn, det er noe med Israel og med jøder som antenner både positivt og negativt et helt enormt engasjement. Altså det er, ja, palestinerne lider, men det er mange folk som lider vel så mye eller mer. Og så vil man si at nå driver du med whataboutism, ikke sant? At la oss nå snakke om dette. Men problemet er ikke at vi snakker jo om det hele tiden. Og jeg tror kanskje
at det en av grunnene til at konflikten blir uløselig. For at den antar så uendelige dimensjoner, og jeg tror ikke vi kan forstå den konflikten uten å snakke om antisemitisme, da, altså jødehat, og det igjen et sånt kjempestort tema som går over, altså hvis vi skal gå inn i jødehat ordentlig, da, eller antisemitisme, for sånn, når jeg bruker det ordet, sånn som jeg gjør nå, som jødehat, så høres det ut som en hvilken som helst form for fremmedfrykt. Mm. Altså liksom at du misliker jøder, og litt sånn som kanskje noen grekere misliker tyrkere, eller amerikanere, meksikanere, eller briter en gang mislikte franskmenn. Mens når man snakker om antisemitismen, da, så det noe mye større enn det. Altså antisemitisme ikke bare en form for fremmedfrykt eller rasisme, mener jeg. Antisemitisme historisk sett, så det den store fortellingen som har ruvet i historien vår, altså den største konspirasjonsteorien og tanken om den andre, og nesten en slags, det noe religiøst over det, da, som gjennomsyrer kulturen vår. Og det tror jeg både jeg og veldig mange andre sliter med å godta. Men jeg føler at det må jeg godta når jeg ser dimensjonene denne debatten får. Altså det er så hinsides uproporsjonalt, da, at vi må bare godta antisemitisme som en, jeg vil si at det nå leter jeg etter bilder for å prøve å forklare det, men jeg husker at da jeg ble konfirmert på 80-tallet, så hadde man disse historiene om at bare du spilte black metal-plate baklengs, så skulle du få dette fæle budskapet. Mens jeg føler at hvis jeg skal beskrive antisemitisme, da, så tror jeg at det en slags underliggende rytme i vår kultur, en sånn rytmepinne som der hele tiden, og som vi ikke alltid hører, fordi at vi er blitt så vant til den, og som vi egentlig ikke tror eksisterer. Og som sist jeg møtte deg, var vi jo på, begge på en markering på den israelske ambassaden, og da slo det meg, for jeg har jo aldri hatt noe, jeg har hatt et par jødiske kunder, det har liksom vært mitt forhold til jøder, som kunder / venner etter hvert, som det jo gjerne blir, men jeg har ikke hatt noe spesielt forhold til de jødiske. Og så når jeg var da på denne ambassadentilstillingen, hvor det var sikkert en 80-90% jøder, så slår det plutselig opp for meg at da prøvde jeg å forestille meg at dette hadde vært en ansamling som dette i 1942 i Norge, da. Hvis dørene hadde blitt låst, statspolitiet kommer, og så hadde jeg stått da midt i salen som norsk arier, mens du og dine trosfeller hadde bare blitt arrestert og stablet ombord i Donau og kjørt av sted til en utryddelsesleir. Kanskje dere hadde noen heldige av dere hadde fått anledning til å jobbe dere ihjel først. Og jeg tror kanskje det var først da jeg forsto det på en vis, og så tenker jeg også din rolle i det drama hadde jo vært gitt, Henrik, du skulle utryddes, og min rolle hadde vært at jeg kunne forsøkt å gjemme noen av dere, eller slåss imot, eller vært en av de som arresterte. Og så vil man jo alltid
tenke om seg selv at jeg hadde vært en helt. Jeg hadde vært den som protesterte, det tror jeg. Tenker vi historisk, så det ingen som vil si at jeg hadde stemt på Hitler i 1933. Hadde jeg jobbet i politiet i norsk politi under krigen, så hadde ikke jeg vært med på å arrestere jøder. Jeg hadde gjort noe annet. Men sannsynligvis så hadde jo de fleste av oss hadde gjort det de fleste av oss gjorde, som var bare det å følge med strømmen og gå inn som en annen Eichmann, da. Og bare unnskylde seg ved at hvis jeg ikke hadde gjort det, så hadde jeg også blitt drept. Og så innfører da Nürnberg-rettssaken at det er ikke noe unnskyldning, du skal liksom stå opp. Og så vil mange si at hva er i veien med deg, Ness? Det ser du ikke at de som nå er de forfulgte, de som nå blir drept, det er ikke jøder. Jøder er noe mektige. Det er palestinerne som er de nye elendige. De lever under apartheid på Vestbredden. De blir holdt i et slags fengsel på Gaza inntil de ikke orket mer. Og så, som Palestina-komiteen skrev, så tok de egen endelig, liksom, så stormet de mot frihet og brøt ut av, ja, Gaza just broke out of prison. Og da hadde de ennå ikke fått med seg at det første de gjorde ut av dette fengselet var å drepe sivile. Så jeg tror at for å snakke om Israel og Palestina, i hvert fall i Norge, så må vi snakke om antisemitisme.